Ja, i går fikk vi den gledelige meldingen fra Stian Blom i seiklubben der, at de Aker BP øker andelen norsk kjøtt fra 25 til 75%. Fantastisk bra jobb, og det viser, går han linjeveien og bruker BU og AMU, presser gjennom, så får han gjennomslag. Det er bare å gratulere, stolt av dere, dere motiverer oss andre til å fortsette kampen. Ja, det er helt nydelig. Dette viser jo samarbeid på tvers mellom klubbene, og at vi står på, alle har den samme intensjonen å få det til. Nå gjenstår det selvfølgelig litt, men vi skal ikke gi oss noe, altså. Aldri. Det er bare å gratulere, jeg henger med på. Og det viser det at det er en andre selskap som har litt lengre vei å gå. Men absolutt, stor gratulasjon, godt jobba. Og så avslutningsvis, i hvert fall til, vi må ha med vår energi, som allerede har gjort jobben. Vi må gratulere ESS og folk av dere som får noe norsk kortreiskvalitet å jobbe med på kjøkkenet rundt forbi. Utrolig gledelig. Veldig bra. Alle i safe er skikkelig. Yes. Veldig bra.